Bruker 39 sko til vanlig. Som regel, rundt feriene og det, og spesielt om vinteren, så er alt av ski utlånt. Med kvart år å låne ski, det er en god plass å låne ting på. De som er under 18 år trenger ikke å betale, men de låner gratis. For at jeg liker å jobbe frivillig, og har jobbet frivillig i mange år, og kommer aldri til å slutte med det.